Stavanger, the most beautiful city in Norway. I dag starter fellesferien, og da ville det vært rart hvis ikke det var fellesrekken. Det er der i Stavanger. Det blir ikke noe varmt heller. I morgen blir det oppholdsvær. Men det er bare en dag, og så kommer det mer regn. Og det blir lite sol, og det blir ingen varme. Nei, det er virkelig tragisk å ha fellesferie i Norge. Det er kaldt i Spania også, men det skal ikke være. De høye temperaturene kommer tilbake i Spania i neste uke. Håper at dere i Stavanger også får litt gode ferievær. Ha en riktig god dag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut uten oppveksten til! Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.